jeg glimt på mest kvart, tror jeg. Hvor fandeltas her? Fandeltas. Sikkert snarere fandeltas her. Så hadde det gått ut der rett på bassenget fra der, så hadde det vært fandeltas. Men da går vi igjen overlepp og da, det bare vanlig. Ja, da har vi et fint katastrofebilde. Det ikke katastrofe. Det der har skjedd over mange år. Det er litt katastrofe for de som... Du, tomtene falt etter verdi. Det var teite. Flere erosjonsområder, altså det er ganske mobile miljøer der. Nå har vi profil på typisk forlokasert fan-delta og Subordinate Fans pakka. Og så har vi Transition Zone i mellom da, der hvor du har selve skjelten, blir det vel. Ja. Ikke så mye da. Har vi egentlig flere profiler? Typisk enkel delt-type, veldig ideell type. Hva er dette da? Skulle man si noe der. Han har hatt fint bilde, og hovedet om det ut Kostan, så er det veldig rett da. Han har altså hovedet om det ut da. Ja, da går vi inn på bølger. Og vannpartiklene beveger seg sirkulære baner som blir mindre så lenge ned du går fra vannoverflaten og da blir det rundt en halv bølgelengde i dybde da så vil de ikke ha noe bevegelse i vannpartiklene lenger da så er det veldig døde ut og under her vil ikke ha noen evne til å kunne erodere bunnen da og så lenge du har dypere vannstand enn cirka en halv bølgelengde så vil du ikke ha noe erosjon, da vil du være under fevet du gjør best, da. Så det er en fin figur. Og her ser vi hva som skjer da, når du beveger deg over fevet du gjør best, som da altså er her. Og da beveger du deg på shoreface, som begynner her. Og det som da skjer, er at da vil ikke lenger de banene være like sirkulæringer, men mer flattrykte. Og det som da skjer, det er at du får en oppbremsing av bølgene når den begynner å rodere bunnen. Og det som da vil skje er at når den bremses opp, så vil det komme nye bølger bak, og da vil det måtte kompensere for fartstappet og bygges opp i høyden. Etter hvert da, så vil den bare kollapse og bryte på forslåpest da. Og da vil den da ut hvert. Og en ting til som er viktig å huske på når det gjelder hva som skjer med øynene på shoreface, at når det blir mer ellipseformet, så vil den ha en sterkere strømning inn mot land enn bakfor land. Så det vil altså ut at du frakter grove sedimenter inn som medlåd, mens de fine sedimentene blir havnet lenger ut som suspensjon. Så det er viktig å huske på.